Anna Ancher er uten tvil en av de største og mest populære kunstnere i hennes generasjon. Hun er mest berømt med disse solrike interiører fra Skagen rundt 1900, men det er mye mer å oppdage i utstilling. Vi kan se henne gjennom mange briller. Vi kan se henne om noen som er født på Skagen. Vi kan se henne som kvinne i en ganske konservativ tid. Vi kan se henne som kunstner i et spesielt miljø, eller bare som menneske. Anna Ancher var en av de beste og mest respekterte kunstnere i Skagens kunstnerkoloni. Og hun er en av de få nordiske kvinnelige kunstnere i sin generasjon som hadde en riktig framgangsrik kunstnerkarriere og samtidig en familie. Hennes kunst viser på en side mange tradisjonelle temaer og motiver, og på andre siden er den ekstrem moderne, med modern fargebruk, avantgardistisk ekspresjon og veldig eksperimentelle trekk. Totalt sett kan man se at hennes kunstnerskap og hennes biografi er helt unik. Utstillingen som vises sammen, som vises nå på Lillehammer Kunstmuseum, er et samarbeidsprosjekt med Statens museum for kunst og Skagens museer. Og utstillingen ønsker å vise henne som moderne kunstner med internasjonale relasjoner. Den åpner for en bredt perspektiv og setter henne i relasjon til mange utviklinger i hennes tid. Utstillingen er den største Anna Ancher-utstillingen noensinne, og den første i Norge. Den viser hele livsverk med nesten 200 malerier. Og utstillingen inviterer alle å oppdage sin Anna Ancher i et fantastisk, stor og bredt panorama. Kom til Lillehammer for å oppdage Skagens sommer med Anna Ancher. Anna Ancher var et utpreget øyemenneske. Hun ser. Hun ser på farger, på lyset, på lysreflekser, på mennesker, på hjørner i rom og på landskap rundt og i Skagen. Denne utstillingen understreker måten Anna Ancher arbeider på. Det er for eksempel lite veggtekst, slik at man kan se og konsentrere seg om bildene uten så mange forstyrrelser. I tillegg poengterer vi hennes arbeidsmetode ut fra hvordan bildene er montert. Anna Ancher arbeider gjerne med det samme motivet over mange år. Det er ved å se verkene samlet at den virkelig kommer nær kunstneren og ser hva hun er opptatt av og hvor hun vil. Det går mot en stadig større forenkling der farge og lysvirkning blir viktigere og viktigere. Til slutt vil jeg trekke frem måten Anna Ancher tidlig utforsker opplevelsen av lys. Da velger hun en blind kvinne som modell. Modellen sitter i et mørkt rom og lyset faller inn fra siden og varmer opp halve ansiktet. Ved å formidle lys på denne måten, klarer hun å uttrykke lysopplevelse på ulike måter. Som noe en fysisk kjenner på huden, som varme, uavhengig øye, og lyset som noe abstrakt og uhåndgripelig. En vinterlig hilsen her fra Statens museum for kunst i hjertet av København. På Statens museum for kunst har vi i løpet av 2020 vist utstillingen Anna Ancher i to omgange, avbrutt av koronanedlukning og restriksjoner. I alt 150.000 mennesker har besøkt utstillingen og har taget godt imod den. Det er vi glade for, for vi har i tæt samarbejde med Skagens Museum arbejdet på at tilvejebringe denne hidtil største præsentation af Anna Anchers værk. Og vi er utrolig stolte over, at den nu kan vises i Norge på Lillehammer Kunstmuseum. Anna Ancher var en ener i dansk kunst, og med sit maleri indvarslede hun en særlig form for kolorisme i det danske og nordiske moderne maleri, som hun delte med kolleger fra andre nordiske lande. Hun hentede inspiration i Skagen, hun hentede inspiration ude i Europa, og også her, hvor vi står i København, hvor hun boede i lange perioder i løbet af sit liv, og hvor hun udstillede aktivt, mens hun levede. Jeg vil ønske jer i Lillehammer rigtig god fornøjelse med Anna Ancher. Håber, I vil tage godt imod hende og hendes fantastiske malerier. Tak. Hej Lillehammer. Her er en hilsen fra Skagen. Jeg vil starte med at sige tusind tak for samarbejdet omkring det her Anna Ancher-projekt. På trods af, at det har været
noget anderledes, end vi forventede under de her corona-omstændigheder. Jeg står her foran Anne og Michael Ankers hus. Her boede familien fra 1884. Det var i 1884, at de holdt en indflytterfest, hvor Krøyer forevigede selskabelighederne lige herovre med sit værk Hip Hip Hurra. Herinde bagved, der ligger et helt hjem fyldt med ting og sager og historier og kunst fra Anna og Michaels liv. Det er også herinde bagved, at Anna Ankers atelier ligger, og det vil sige, det er altså herinde, at hun har produceret størstedelen af sine fantastiske værker. Vi føler jo på mange måder, at hele Anna Ankers verden er lige her omkring os i Skagen, fordi fra hoveddøren her, der har hun altså ikke bevæget sig ret langt væk for at finde motiverne til sine værker. Men så alligevel så ligger Anna Ankers verden jo også spredt ud over hele verden. Hun var jo moderne nærmest før det moderne maleri, og hun har altså på en eller anden måde formået, selvom hun har opholdt sig mest her i Skagen, så har hun formået at bringe hele verden til sig, både i form af, at hjemmet her jo har været et mødested for kunstnerne. Rigtig mange af kunstnerne kom her sommer efter sommer, så der er blevet holdt selskaber og fester herinde igennem hele kunstnerkoloniens tid. Men hun rejste jo også meget, og hun har på en eller anden måde formået at bringe hele verden her til Skagen og til hjemmet her. Jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke med udstillingen i Lillehammer. Jeg håber, at igennem værkerne kan komme tættere på Anne og Annas verden. Og så håber jeg, at når verden åbner sig lidt mere op, at I får tid og lyst til at komme til Skagen og besøge Anna Anker.